Vegard Skogheim, 3 poeng mot Frigg i dag, det smakte vel godt? Ja, det var deilig. I dag gir gutta hjerne, spesielt i defensive spillet. Offensivt hadde vi en del å gå på i dag, spesielt i kontringfasen og det å beholde ball litt lenger i laget. Men det skiter jeg i nå. Det 3 poeng som var viktigst, og ikke hvordan det så ut. Defensivt, strukturelt, hele den pakka der har sett bra ut hele uka. Jeg sa det til gutta før kampen at det har vært en fin uke, og den kan kulminere at vi får 3 poeng her i dag, og gutta jobber for hverandre. Nå er de ordentlig sliten inne der, og det er som sagt mye bedre å ha vondt i kroppen enn vondt i sjela etter kamper. Dette gjorde det deilig. Det var ikke noe dårlig lag vi møtte, synes jeg. Det var jo ballsikre og ønsket å få til ting, så det... Vi kom ikke helt opp i presspillet vårt, sånn at det blir liggende mye lavt og skulle kontre. Og så er det jo et tørr bane her, så liksom du får liksom ikke opp og sånn med deg ballen på et skikkelig vis i kontringsfasen. Han lugger litt da, mer enn på en bløt bane. Men sånn er det nå. Så vi misset en del. Jeg tror vi kunne ha 10 alene med keeper, hvis vi treffer på den siste passningen. Men det er det samme. 2-0, 3 poeng. Det er det som teller nå. Nå er vi liksom ikke hekta av sånn sett. Nå kan vi, har vi spist oss inn på en par poenger, tror jeg, på en lag som ligger foran oss, og det smaker. Altså ferten av blod, både sånn selvtillitsmessig og poengmessig? Ja, altså nå er gutta ganske slitne, tror jeg. Vi slo jo Bærum og Frigg sist, og så har vi gått på 3 strake, så jeg skal aldri proklamere at selvtilliten dukker opp så fort man vinner en fotballkamp. Men flere sånne så kommer jo selvtilliten. Og det er det vi må gjøre. Vi må jobbe sammen som et lag, og vi har hatt fine møter denne uka her, fine videomøter. Vi har stått sammen. Gutta har kommet med sine ting. Jeg har kommet, og Martin har kommet med våre ting, og så har vi smeltet dette sammen til at vi er enige om at vi skal stå sammen som et lag ut sesongen. Og det viste dem i dag. Det var mange gode enkeltprestasjoner opp der i forhold til det å jobbe og snakke og dirigere som... er en del av fotballen. Det er ikke bare å ha ball og trille og spille fantastisk fotball, sånn sett. Noen ganger så må du jobbe til deg poeng. Det vinnes på forskjellige møter i fotball. I dag var det å jobbe som et H i 2x45. Andre ganger kan vi for eksempel spille ut motstanderen og vinne mer komfortabelt. Så det er flere veier til rom. Når ting seiser sammen på en så god måte som den siste uka, som du sier, da blir det 3 poeng. Ja, altså jeg hadde en god følelse inntil denne kampen der, fordi at det har sett bra ut. De treningene vi har hatt har vært veldig bra. Vi har faktisk hatt mer energi på treningen vi hadde i dag, for når du kommer til en kamp så betyr det mer. Altså det er 3 poeng det står om, så jeg følte nok at spiller jeg kanskje er litt preget av situasjonen. Men det betyr at vi lever, og det betyr at de bryr seg, og det skal vi ta med oss. Da tar vi oss det, og så sier vi gratulerer, og så får vi håpe på enda en ny god uke inn på neste kamp. Det er viktig nå. Bra.